nordmenn som er bra. Det er nordmenn som er best. Av de nordmenn som kan drikke mest. Og spy vil på hver eneste fest. Og den kjekke norske mann, han vil vise hva han kan. Han drar ned til Sydens varme land for å vise at han er mann. Hurra for Norge, 17. mai og olje. Og at dere der. Hurra for Norge som gir til Sverige alt det de har fra før. Nei, det var den første, da. Han er det. Ja. Det er sangen det redder. Det er ikke han det. Jo. Det er sånn jævla mat på deg, gutten. Ja, men jeg får reise etter fem. Ja, ta det på badet. Skal du gjenta det? Bare 19 millioner uka. Men det er 2009. What you want, baby, I got it. What you need, you know I got it. All I'm asking is for the respect when you want it, baby, when you get home. Kein Schwein ruft mich an. Keine Sau interessiert sich für mich. Solange ich hier wohn, ist es fast wie Hohn, schweigt das Telefon. Mein Ruf mich an. Excuse me, I think we should talk to you.
Ingenting om godt talent, så jeg er lykkelig i Sverige.